staben i Belgia klar for å hoppe i vannet. Kjære oppå. Vi har ens æren reist opp i det kalde nord i Belgia for å kaste oss i bølgene. I hvert fall de av oss som ikke er handikappet i dag. Og det er ikke mange som tør å gjøre det samme i dag. Det er folketomt. Men denne gjengen her er tøff. Ja, bada. Og nå utfordrer vi Sjømannskirka i København til å gjøre det samme. Hele staben. Hvis ikke må daglig leder som er der vi videre på alle sammen. Lykke til. God sommer.